come ferite? Du over det har du. Hæ? Du over det har. Hvad har du? Er du bag viskold? Nå, hva er det som satt alle? Her er ikke mye å ta her da. Det har stort sett gått galt. Her er en jobber. Følg seg fra hvordan det er. Trakk skikkelig hvis ikke det er bra. Her er sånn slokken. Och drage på lite nu då. Ja. Kom då. Ta skidorna mina. Jag glömde. Millar Rune. Ha potetsäck. Ja. London som en potetsäck.